Hei sann, ny eske på benken i dag. Dette er noe jeg har fått for å reviewe. Så la oss åpne den og se hva som er inni. Jeg har da fått JBL Live Flex å teste med Perfect Fit. Det skal vi nå se på. Jeg har da Adaptive Noise Cancelling, Perfect Calls, Wireless Charging. Det er vel nesten en selvfølge i dag at det er trådløs lading. Adaptive ANS, ANC. JBL Equalizer, Custom Touch Control. Jeg har et par Airbuds fra JBL fra før, som jeg er veldig fornøyd med. Så den Equalizeren og Adaptive ANC er noe du styrer med appen. Sammen med den touch-kontrollen, som du kan få til å fungere som du vil. Den appen fungerer faktisk ganske bra. Enkel å bruke. Ser ut som de har veldig fin finish. De har da True Adaptive Noise Cancelling og Perfect Calls, JBL Signature Sound and Spatial Sound. Høres fancy ut. Water and Dust Resistant, Secure Fit. Det er vannresistente ned til IP54. Det er jo ganske bra. Så da kan du jogge eller gå tur i regnet med de. Teip på begge sider. Her med futteral til Airbudsa. Indikasjon på hvor mye batteri du har igjen på futteralet for å lade opp Airbudsa. Det er 3 barer som viser USB-C. Så var det noe fancy tekst inni her. Lokket. JBL Live Flex. De gamle Airbudsa mine er lokk oppå. Den samme 3-bars opplegget når det gjelder hvor mye batteri som er igjen. Og USB-C. Så følger det med en USB-C-kabel for å lade opp etui og Airbudsa dine.
ikke så veldig lang. «25 cm med kabel. Så earbuds da. Veldig fine og fancy i forhold til de gamle mine. Kan ta kan se forhold. Så de har da hver sin plass i etuiet. Sitter med magnet. Sitter ganske godt da. Hva mer er det i esken? Quick Start Guide. Det er alltid kjekt. QR-kode for appen. Den har jeg allerede installert på iPhonen min. Hvordan du skal bruke det. Hvordan du skal koble det opp. Det er tydeligvis samme type teppekontroll som jeg har på de gamle. Bare tepper på airbuden for å ta neste sang eller svare på et anrop. Og play og stopp. Det er det jeg bruker mest. Veldig kjekt når du kan teppe på airbuden for å skifte sang. Slipper å ta opp telefon. Voice Aware. Jeg skal sjekke ut litt mer de forskjellige funksjonene som de airbudsa her har. Om det fungerer i praksis. Voice control har de nå. Google, tydeligvis. Eller Alexa. Ladetid fra tom til full airbud 2 timer. 15 minutter lading tilsvarer 4 timer med lyttetid på musikk. Når du får trådløs lading, så er det bare å legge etui opp på trådløse laderen din. Det må vi teste. Så har vi speksa på airbudsa. En driver på 12 mm. Dynamisk driver.
5 volt 1 ampere lader. Veier 5 gram per Airbud. Ladeetuiet veier 37,94 gram. Så har du 48 gram med Airbudsa i. Litiumbatteri, 54 mAh. Ladetid 2 timer fra tomme batteri. Musikkspilletid med Bluetooth og ANC off 8 timer. Setter du på ANC så er det 6 timer spilletid. Med Bluetooth on Adaptive ANC on 5 timer. Så bruker litt strøm, denne ANC-funksjonen. Snakketid med ANC av 4 timer. Snakketid med ANC på 4 timer. Opp til 4 timer. Frekvensrespons 20 Hz til 20 kHz. Impedans 32 ohm. Sensitivitet 101 decibel. Fra mikrofonsensitivitet minus 38 decibel. Bluetooth-versjon 5,3. Bluetooth-frekvens det er 2,4 til 2,4835 GHz. Bluetooth Transmitter Power, altså styrka på Bluetoothen 12 decibel. 12 dBm. Maks brukstemperatur 45 grader. Ingen fare her i Norge. Bank i bordet. Står det litt om hva som er i esken, det har jeg funnet ut selv. Ja, forskjellige språk. Så er det Safety Instructions, Warranty Card. Sikkert alt jeg ikke skal gjøre, alt jeg skal gjøre med det. Nei. Ok, så la oss prøve å pare dem med telefon. Åpne etuiet.